Larsen Motorsport eller Sparebank. Flere biler som
må ned til start og Mm-hmm.
Thank you.
kjører frem, og her kommer en som har tatt opp på Nåsa. Vært borte nå. Den hvite kolingen. Jeg synes bare han har vært borte nå nede i løpet her. Det helt klart jeg ser folk. Jeg helt trygt inn i Johan Berg. Oh!
Yeah, I don't know.
Citroën, altså. Helt ny bil for sesongen. Tore Kristoffersen kommer her. Bakker du på rallycrossen?
Oh.
Det var bra. Mm-hmm.
Pippertærer deg på. Oh,
Den er kommet til å høre mye til i norsk motorsport fremover. Og når han har en onkel som heter Martin Berminger, så... Kommer på vei.
Start nummer 416. Ja da!
1.0285. Ole Kristian Tempte kommer her. Det er at Tore Kristoffer detter ut av halv her nå.